Stavanger, the most beautiful city in the world. I Stavanger er det nye vinter med snøbyger og masse faenskap, holdt jeg på å si. Det er sånn vær som er godt å komme seg unna. Ikke at det er så voldsomt varmt i Spania heller, da, men det er noe forbigående. Det skal bli bra her, mens det er lite som tyder på høye temperaturer i Stavanger, selv om solen kommer til å vise seg av og til. Nei, nå fortjener Stavanger fint vær. Ha en riktig god dag, alle sammen. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøre. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det heter det skap. Og det er hedenskap. Hedenskap holdt ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen nå for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut. If you don't have any art, you're pretty much lost. It's a nice, nice plant. This could have made somebody very happy. See? And please come along and that's it. There's no fashion there. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade. Sleng ikke hjul rundt.